Okay. Da, ok, da skal vi jukse. Hvordan er det vi... Ja. Du trykker på den, ja, vi trykker på den der, stjernetasten der, ja. Ja. For å få dag, da. Jeg vet ikke. Var det time? Ja, time 1, 2, 3, tror jeg det var, vel? Kommer du litt på dagen? Nei. Det var... Time tab. Ja, time. Mellom en... Ja. Ja. Sånn, altså... Nå gjør jeg ikke mer, jeg. Au! Oi! Hva skjønner det? Hva skjer da? Løp! Kan du flytte deg? Monster her? Ja, det er det feis. Hva skjedde? Åh, jeg tror vi... Dette var et farlig sted. Kanskje vi skal... Her! Så har vi gjort litt. Ok, nå jukser vi. Mhm. Og så... Oi, der står det at vi ble drept av en zombie. Hva gjør med en guldberg? Nei! Ja. Det er brunnet! Ikke brunnet! Ok. Hva er det... Hva var det... Var det diamond? Ja. G-I... Så... Den... Tab... D-Diamond. Ja. Nei. Jo, ja. Du skriver riktig, du, ja. Diamond. Da kom det sånn mange. Ja. Var det 64 som var mest? Ja. For det er jo for én, sånn. 64? Aha! Oi! Ja, vi fikk jo 64 der. Kult! Det var masse der. Venter da. Får du trær? Nå er det trær, ja. Følg bort da. Visst. Det er ikke noe på at vi skal hakke tre, men det hakker jo noen hanken, altså. Vi må ha en ny PC. Ja. Ja, det tenker jeg. Det er tre som er nærmest. Ja. Det kan vi jo hakke. Det er greit å stå i vannet og hakke. Ikke. Jeg hater å stå i vannet og hakke. Hei. Kan jeg hupe deg? Jeg vet. Enda du skal opp. Går det av, da? Ja, det går. Ja, så der får du jo tre. Ja. Hva vi trenger da? Eller hva er det du har fint å lage? Ja, crafting table, og så stikk. Et våpen til natta. Ja, for du må ha crafting table. Det er ikke noe å lage våpen, da. Ah, er du sa? Jeg må opp her. Hva er det? Oi, der henger det, ja. Mat. Sånn. Du trykker på E. Da kommer du inn hit. Så må du bare ta det, vet du. Mhm. Nå lager alle igjen, her igjen. Hva skal du? Ja, bare alle den... Den her igjen. Da tar jeg... Tre blokker. To tre blokker. Ja. Crafting table her, ja. Ok. Her er crafting table. Jeg kan også lage litt stikk her. Ja. Fire stikk, det er kult. Fire stikk om gangen. Ja. Ja, så bra. Fire stikk. Ja, og du tok åtte, ja, når du tykker to ganger. Ja. Og du setter crafting table ut. Og jeg har sånn lage noe på det crafting-tablet, da. Ja. Sånn. Mhm. Det er viktig hvor de står der, eller? Ja. Ja, du tegner nesten. Må jeg bare lage meg et lite sverd? Ja. Tresverd, er ikke det sånn? Nei, jeg er på mekkesål. Det. Ja, liksom hvis vi skulle lekt ute, da, så hadde vi laget et tresverd. Diamond sword blir det! Kul. Sånn, og så må vi ha litt ristning. Ja. Alt, helt fullt. Det blir en blå... Nei. Kjest. Å, det er akkurat sånn du tar. Sånn. Sko, da. Oi. Det, jeg tar alltid feil, da. Hæ? Hva? En liten... Hansker? Har man det? Nei, det... Jern. Og så da... Ah. Nå tror jeg vi blir tøft. Hvordan setter man det på seg? Oi, du, vi glemte en liten greie her. Hva da? Øks. Det er en øks. Det er en øks, ja. Bra, altså. Ja, det fikk jeg øks. Ja. Og så tar vi det på. Hvilken knapp fikk du ta det på seg? Var det... Det var en. Da blir vi råtøffe. Det er egentlig kult sånn, ja. Uten hjem? Ja. Ja, ja. Men det er mer beskyttelse enn... Ja, jeg og Magnus lager opplæringsfilm, så jeg kan lære meg... Jeg bare tar med det. Nei, nå mister jeg skoene. Åh, shit. Ja, vi går ut og fortsetter.
Ja, etter de dumme tingene og de andre... Hva er liksom planen din nå? Ja, laboratorien på en måte. Ja. Ok, men da... Hukkens! Ja.